hvat vakurleiki? Jo, det allt det som satt, det som samligt, det som rätt, det som rent, det som elskeligt, det som väl vill tala om, öjne kvar dikt, alltså det som gott, göska, öjne på en höjer, något som vill sett högt. Hugsar med stängsna. Hej, jag välkommen till VAKURLEIKI.FO till dina Norrberg som sitter på här och vi tar en fjärd jag Filipbr och det var näst första pastor i dessa serierna. Och nu är akkurat börjat taka video på att se operationerna så hvis jag tar så lyssnar tydligt eller sen sakta så är det tydligt att det är röjnigt att se att det inte är så tydligt som jag kan. Men i vanligt att det kan vara uppmuntrande uppbygging för dickon. Och jag hugsar som bara till att vi fyra stycken Filipbr samman och vi tar det så vi får broschyr. Och nu är det ju bara så favorsätter så vi får röna göra så serierna lutna. Och om du inte vill se första bärs så kan du alltid föra YouTube eller Facebook och Instagram och så söka alla serierna. Och jag tror få en serie hittar hvis det har sin egen tog i sommar. Kanske vill jag kräva lite djupare Filipbr och få bara och smara bort ur och kanske Eisini bara som söka att Bibeln vidkommande idé. Jag tosa om Filipbr alltså verserna men jag rätt just det vidkommande så jag tar som Black Lives Matter och vi går nog för gode och förstås sån här evner sån spurningar som vi sända in om kristin kommer gänga bojnon och ballast och så för kristin så jag räknar att taka och läsa Filipbr och så taka så spurningar in vi så att det så jag och se er ta i show så där böckerna hur som man kan lägga som läsa böckerna för det som och lära någonting. Och till att göra så bibelserierna så har jag brukt det som ett emals bibelskola till ett häfte som ett Filipbr vill ordna vid med att skaffa det till att läsa brust i sommar läsa ganska samma vid omkring och Eva läste samma där vid på en Filipbr med våra stora vänner och jag Filipbr och det var så uppbyggande att läsa om Paulus om Filippe samkomna och Eisini om det som vi var tagit sindur i det hver gledens tryggvandi i grunda at vi kunne gledes i gode og Eisini ta i omstår kun just trublar. Og i det så for å lese Filipbr kapitel 4, vers 4-9 og en av nøkrum indesversen og kanskje ikke nekvom, takkon. Kanskje ikke det her. Her kjenner gledest og i herranon, alltid, at du sier gledest. Milda sinne tykkara vil ødlo mennesken kunnet, Herren nær. Stúran går fyra, när jag lät ju ödlan det som det inte komma fram för god i akadlan och bön vid tök. Så skall fri god som står på allt vid vad det görs till hugsantikare och i kristjese. Och så igen bröver, allt som satt allt som samlet allt som rätt allt som rätt allt som älskeligt allt som vi allvar tala om, en predikt och en höjer, hugsi om hetta. Det som tid har lært og tidlig vi og hørt og sin særkjemmer, gjør det, så skal god frigjøres være vi til kom. Og vi da tosa om nekvinniske evner og kjennes spørsmål, og i det så for at tosa syndrom at jeg kan og trúgvandi alltid lyda god, ber det til ikke stúra for nøkrum som kristin. Så første verset snakker om at jeg gledest i herranom. Det som Paulus sier vid det trúgvandi i Filippi og Eisini okkurna i det at det gjørligt at gledast i ødlun omså, og Eisini at det gonger okkurna imot. Årsaken han at gledens trúgvandi, eller okkar glede som kristin, ikke bunden at vi skiftnum. Årsaken han at okkar glede ikke bunden at vi skiftnum kring okkun, okkar omstøvun, hva vi får gjøknum, hva vi vil oppleva. Eller enda hvordan vi føler okkun, okkar kjensler. Jeg får lese nakað som Emmas Bibelska skriver, et lite tekstbrott i halde det så vekkert. Det sender, vi først lia vidskiftene seg en sånn selvkjensdag og juni. Og jeg sender skjøttene brøydast hei samlukt vi en skumlig dag i november. En gåan dag i brudleip, og neste dag standig vi en åpna grøv lærafyr. Og en dag i tjenas herrens fag løyve å løye 20 saler til omvending og frelse. Og så gonger langt høy utan så ikke øyne sal frelsta. Ja, dianer lyga skiftande som veveleie.
Og korsene kan gledens trúgvandi vera støvu. Her løgndarmáli. Jesus sier, vi tykkun allar dier, og skiftande døven og tøyen brøydist god ikkje, og han møyist heller ikkje. Han fylgist ikkje vi mer best i solskinne og rymer så framvart ha ideaner til myrkjer kalder. Nei, han veler ikkje ta ryk og høgtestier munar, og ikkje finna ta ideaner og greier møssamer. Han viser seg ikkje best ta i byrjan sierskrans, og krekva seg sujan ta i byrjan tårnakrono. Nei, Jesus sier, vi tykkun alla dier. Han vi mer alla dier. Begge vigongt og møguligt, ta i sinje sorgarljå i vikæra viner, og ta i sinje brydløpsanger, alla dier. Der var løfsens, der var deians. Hatt ikke bare godt å vite at vi kunne gledes alltid, tog at Herren Jesus den samme. Og jeg hadde en god utfordrende bøn for å kunne be i det. Jeg har lest en god utfordrende bøn for å kunne be i det, så jeg har takk for 2 års den samme, selv om at jeg regner i det. Takk her for 2 års den samme, selv om jeg lærer for det. Takk her 2 års den samme, til å sette tykkere ting inn som råten eller kjærlig i det. Takk her 2 trofast, 2 års den samme, og jeg kan glede seg i at 2 brøydes ikke. Og anker du følger jeg akkurat som teiløter, jeg har pøyne, munnen eller likan noen eller sjuk, så det ankersvegne en god anmenning av himmelen, at hetta ikke værende. Mitt likan så sjukt og vanligt. Vi tåler ikke engang en bilkrasj, så kunne vi dødja. Da sier hun går så vakt akkurat likan Og jeg husker at det minner meg og kjører at jeg sjuk eller på inno. Ja, men hetta ikke noe som bare vi, men en dag, så får jeg himmels, jeg bare sammen vi god i alle over, og jeg gleder meg snakk til den dag, da det var ingen på inno, ingen sorg, jeg var sammen vi herren som min beste vinner, og det har alltid vært trofast, og han som alltid en samme. Så jeg var ikke om det kan oppmuntre at ikke kanskje se stress i tunglende, på inno, og så fremvis etter at vi vil kjenne akkurat pøyno, akkurat sorg, og vi takker Gode for at han har skapt en himmel, og at han har gjort noen en utvei, så at dette ikke noe værende vi, men en dag skulle vi være i himmelen sammen med Gode, bortsett fra alle som tinger oss og ser oss. Det går ikke for meg en trøst og noe som jeg gledes i. Og tog alltid det passer som Paulus sier at vi kan glede i ødelen omstøven. Og det mest ikke at vi ignorerer akkurat trobløyene, og jeg vet avsamle til at Gud er trofast, at han den samme, og i tog som vi følger nå. Og for meg det himmelen som Eisini en glede og en vøn. Så det vers 5. Her tar Paulus dette milda sinn i Herrens, som han ikke vi skulle hava. Det ikke en sannløyde at det så nevnt å være gestabløyer og ettergjøvende i for akkurat gesten. Det nok torførere å vise at Jesus linde og et mildt linde mot ødle mennesker. Her også de menneskene som er elskast når dere er, og det kan det kanskje være trolig å vise tømme kærlighet som stand dere er, familie og de nærmeste. Det er ikke trolig å tjene de menneskene. Og jeg synes at vise mildt sinne mot mennesker som er øren mot dere. Men Gud ønsker dette. Han ønsker at vi skal være som Jesus og vise mildt sinne mot ødelen. Og akkurat trost også i som versen stender Herren nær. Tal sier, og i tog at vi skal vise at Kristus sinnele som trobult, så Herren nær. Han ønsker hjelp oss. Og drøysen av den motivasjonen at Herren nær, han kommer kjøtt etter at jeg kan komme til himmels, så vi har noen stort at jeg tjener honom, lett jeg kan bruke henne fornuftige. Og så det her verset som alt siterer, men man kan si fart skikva. Stúra og fyri lett jeg til det som det ikke kommer fram for god, og kallan og bøn ved tøk. Men jeg kommer ofte å si at det mest til, det stender stúra i alle fyri, ironisk, for jeg minner meg at hva stúra du, stender det ikke stúra i omgang fyri. Hette et av min indesversjon, tog at
Att stúra nakað som bara ikke fri fyrir, stúra allt. Jeg krøtje med i stúranir og føler som at jeg kanska tryggja meg at ringkling ikke henda, og det passar ikke, det ikke svære at stúra. Og vi kunne stúra sånn og jeg sier kanskje letja ælene at livet til vi har stúra nå. Vi kunne ikke lunge om livet til vi har stúra. Sannleggen er, vi kan stúra sånn som vi vilja, men vi brøyder ikke. Og det en sånn vøykjensla vi kjenner til, men det gode at vi viser til at vi har en god som kan alt. Så vi kan ikke, vi er stúra, men god kan alt. Og vi vender kun til han bøn, kan han gjøre kun bønnersvær. Han kan gjøre nekmøyre enn vi kan gjøre vi er stúra løyve. Og han kan gjøre nekmøyre, gjøre kun 8 sekund, og vi vender kun til han bøn, enn vi kunne gjøre vi er bruk av løyve på stúra. Kanskje du også sier, men det det møguligt for en trúgvandi ikke stúra for nøkrum? Sverige ja, det møguligt har vi nøyda tannmelen som øyder bøn. Paulus sier at vi kunne släppa fra, eller släppa okra evne og stúranum, vi at vi vender hon til god i bøn. Alt. Öll vi ikke, alt som duksum, alt som vi stúra fyrir. Til ikke som størst eller smått. Fyrir gode. Han ønsker at vi skal komme til han vid ødlom. Vi døyer at stúra fyrir ångon, bia fyrir ødlom og være takksom fyrir alt. Og jeg vil bare gjøre til noen utfordring i det. Hvis det også til å komme stúra fyrir, færlig god, vi tog i bøn sier god, bare nå, så stúra jeg fyrir sånn. Og lett det i til god, og jeg også med til at så gjør oss sånn fri, og minnes jeg, men nå har vi lagt i Guds hånd, og om det året var en mye kveld, så kan jeg etterfære til god i bøn vi ned. Og så det vers 6, her stender så skal fri Gud som står om alt vidt, vervet og gjørst hugsandikkere og i Kristi Jesu. Og jeg synes det særstakt vi tog at bruke bøn som en mial, det lyfte om, som vi har i Filipbr, at her vi venter til god og trygg. Videre som vi stúra fyrir, så stender at så skal fri Gud som står opp om alt vidt, vervet og gjørst hugsandikkere Kristi Jesu. Tals jeg at her vi færdel god videre som vi struas vid, her vi lyder ham, så skal han være fri og fylle okkom, og det en kjensle av kvult, av nøgtseme, som fyller løyvens trygvande, eller fyller en trygvande, tar han stiga seg til god. Og det som fantastisk med fri nå er at vi kunne njóta henda fri kjolt om løyve, eller løvsens stormar løyg, og at det kan virkelig være trupler tøyer, og vi kunne virkelig ikke fjata kanskje hva vi skulle eta sånn i kveld, eller hva vi skulle gjøre i morgen, kanskje vi mangler starv, eller løn, eller hva det kan være. Det kan være sånne ting som vi ikke vet, og alt så usikkert. Men vi da lyfter god, så bare har vi søker god, og kattler han, og legger akkurat sørger for oss, så lover han at vi får hans fri. Og det en fri som vi kunne njóta selv om hese tingene løyk og. Og til at han styrer på om alt vidt merker til at høymeren eller mennesker kring hon, de kunne kanskje slett ikke skilje, og kanskje vi selv hvis det ikke færddag, så vi kunne ha en fri, og i ødeløs vi være gjennom. Men det en fri som kommer fra gode, ikke fra oss selv, eller akkurat trygglega, kommer fra gode. Så jeg husker om det er noen som kanskje har stress, eller sjuk, eller tingt. Jeg vet også en sommer som skrev til meg sier at dine årskap, jeg alltid så tingt av løsens virkskiften at vi først har vi sjålmorstankar. Da vil jeg bare si at vi tykker at jeg har så omøtende større samkjensler vi tykker som opplever trobel ting, eller bare var tingt av at jeg har ikke noen tanker. Og bare si at vi tykker til at god bjør og Eisini tykker henter frien, færlig god vi tog som det strøyes vi om til tanker, om det ikke vet hva de skal bruke det kan løyve på, om det ikke vet hva det er løyve, færlig god og fortelle noen til som overreger dekken, som stresser dekken, som løyver dekken, og be han gjøre dekken sin fri. Og jeg også med det at blive vi, og jeg løyde at god høyre dekken, han vil gjøre dekken svær, så at de kan oppleve enda frien. Og Eisini
medan man kanska har det trúbult att Gud kan fylla oss med sin frie. Det kan han, och inte att be att kunna göra det om det är tänkt. Och så är det vers 8, jag känner allt som satter, allt som salter, allt som ratter och så framvägs. Jag tror 8 av min indesversion av Bibeln, och jag har detta lys öliga gott vad vakurleiki nu där jag har med sån öde vakurleiki.fo. Vad vakurleiki? Jo, det allt det som satt, det som samlet, det som rätt, det som rent, det som älskligt, det som väl vill tala om, öjne kvar dikt, alltså det som gott, göska, öjne på en höjer, något som vill sett högt. Hugsar med stängsna. Och jag har spurning till det samband med det här. Jag har alltid det som Paulus säger. Hvussu tykkara tankalív? Stúra tykkara tankalív, eller stúra tykkara tankalív tykkum? Bibeln lærer at vi mennesker kunne stúra okkara tankalívi. Vi kunne anse etter hva vi hugsa, og vi for at hjelpa okkara tankalívi at bli sunt, vakkert tankalív. Og liknelig er lukka som ikke at fjolluga øndar og ausanar tankar, hugsanir Gud og okkur sjálvi andre mennesker. Og vi roma mer av Jesus, og som jeg tykker liknelig og jeg minnes nekker gå bibelsvers, og sier det høtt noen ta i kanskje tid tryggvann kan likne om tekken sjálvi eller Gud, kanskje ungen elskar meg. Minneslig i Hans 16, tusen elskar Gud høymen, tusen elskar Gud mer personlig, at han ville gjøre seg noe sånn. Og så det jeg skulle gjøre er å hugsa om akkurat bibelserver. Kanskje vi føler dere utrolig ensamhet. Kanskje vi føler dere avloppen. Minnes søvnene om vemmene til Daniel som var blekker eldsånden. Midt i elden, midt i til ringaste perioden, at tar hilt og at tar livet at enda. Tar Jesus sammen med dem om. Og det er det som sannheten for akkurat livet, at vi kan føle dere så ensamhet. Men Jesus sier han om okkon, og han lover aldri fra okkon, sier det versene. Og det er tre som jeg vil si om dette verset, at det er nok så fantastisk, det er lyser veldig godt hvordan Jesus ber. Jesus var sannere, han var samligere, han gjør det som var rett, han var røyner, han var elskeliger, han er gøy og omtale, han er dikt og høyer. Og hugsa med det at det er akkurat fyri menn som kristin, hvordan Jesus var, vi må være mer som han, at vi må se det som sagt, ber oss samle at de samlet og i, gjøre det som rett, være røyne i akkurat etbord, i akkurat hukkbord, være elskelig, eller elske andre mennesker, og ha gøy omtale, gjøre det som dikter godt, det som mett godt. Men ja, vi kunne bli ved å snakke om at det verset er alltid så vekkert, og så det siste verset, og her det alltid det Paulus sier, jeg vil gjerne være fyrdøm for tikkum. Paulus lyser seg selv som fyrdøm på at rett og livsåttor til at man lever rett er et urslit eller kommer fra at man hugsar rett. Så det hanger på en sammen hvordan vi hugsa og hva vi gjør. Om akkurat hugsene røyner og goddomlige, så for akkurat liv er vi rønt og noe som er god. Men fyller vi akkurat sinne vi lorste, vi skytte, vi det som ringt for oss, så blir akkurat liv her etter. Nu och slussen så var det jenten som kom till mig och han säger Tina, jag minns så gott att du har löjat till mig läxan och då säger det minst till att hugsa om kan du lusta efter hver filmer du hickar efter så framvis till allt här och avskat det och tog liv så nek och jag är så glad att jag har fortalt det där och han säger Tina och det passar och det så jag ser att de efter vad du lusta efter och vad du hickar efter till att jag upplevde själv hur så nek förstänken och avskat mot liv. Og jeg hadde passet så godt vi etter at det som fyller på selv vi, det som lurt etter sjansene, seriene som hittar etter, til en avvarskan av liv, nekst større avvarskan enn vi halda. Og kanskje akkurat liv blir nekst mer lukt til de tingene som vi hittar lurt etter, enn vi very vi, så det er kanskje en god alert å hava. Og jeg sier det også til at jeg var selv hvordan jeg mine tankar og avvarskast av, at jeg har lurt etter en sanje, lukt etter en video, den går fylla tankarna som är höjlande eller mer. Och att jag fyller tankarna men hvis det blir fylla tankarna så avvarskar det också mitt liv då. Och det är ekvelig översamt. Tusen tack för att du lustade vidare. Hvis det är hoa kräver sin djupre och i okras ämnen så har vi ett seriöst video och vad säger på som är alla vi väl. Och jag stått video nu hvis det är hoa till okras bara lätt och stått video.
Så ja, takk for ditt hitja, vi er så trofast. Endelig dama og døyla video, hvis jeg halde at jeg kunne at jeg gav til kunne også godt. Og Eisini fylgja kom på Instagram, Facebook og YouTube, så at jeg kunne søkja ta og gjøre nytt video, eller nytt oppslag, eller blogger, eller mynd, eller vers, kommer ut. Og annars har vi tagit sine VAKURLEIKI.FO her som er nokka tilfære og alt med godt til dykkom. Bye!